Altså, og nå kommer vanskelighetshåpen nå. Det vil ikke være ungdomsvanskelighet om avhør, men det vil være så. Kom igjen, jo! Perla! Hvordan er det rånke maktborskjørs? Perla Breitling er fire, og han haft han seg til å gjøre noen. Han så lynende ferdig å gjøre maktborskjørs. Mitt på vinner og futtjen og søver Vestur ved. Den kjente maler her skjøtteren. Og det blir Bjørka! Sikkert en fantastisk bjørking fra Arne i hele togget Bjelleren. Wow! Søster og Ferrari og Martin Jones og søster Mølvedje her. Et godt innlegg kanskje fra Norsk Vestur til Folke. Og så kanskje sitter han, den gjør han! Det mål, Lange, og det at det ikke ja! Man har gått best i åtta. Ragnar Lennart, Herra, og så Frilabere, og så 2-0! Jeg hadde det Mats Borskjær som skårer her, og Ragnar, jeg hadde det der var av taklingen han fikk i Jani. Kommer vel der. Ragnar, det er vel, tenkte å kjøre frem, og vondt, det fikk gjennom alle, godt hjelp meg med denne malen! En og øyne brødler fra Kristian Johansen. Og så har gått jobb med tru noll der av, gått jobb med tru all opp, og der skårer bare 8-3. Det er helt utrolig.